Men, halla! Hva skjer? Det er det vi skal finne ut! Hjertelig velkommen til showet hvor jeg sjekker ut de viktigste og litt mindre viktige tingene som har skjedd i det siste, så at du slipper. Hyggelig å se at så mange av dere liker dette showet. Hvis dere har lyst til å bidra til hva jeg håper å si reagerer på, så gjerne bli med i Discorden, og så går du i den chatten som heter Hva skjer? Der kan du poste linker eller bare forslag til hva jeg burde snakke om i disse episoderne. Og så må du selvfølgelig huske å abonnere. Det er litt småkriminellt. Hvis du ikke gjør det. Så ikke havne på kant med loven, bare abonner. Og hvis du har lyst til å støtte meg, og i samme slengen få tilgang til bonus-content som ingen andre får lov til å se, som for eksempel disse videoene, I mean, det ser ganske kult ut, eller hva? Så kan du bli medlem på kanalen. Det setter jeg utrolig stor pris på. Så tusen takk til alle som støtter. Ok, nok skravling. La oss finne ut, hva er det som har skjedd? Er du en sånn person som liker å poste edgy memes på Reddit? Vel, nå må du passe deg. For nå er nemlig politiet med på Reddit. De ser alt. De er overalt. Det er ikke en ting de ikke får med seg. Så ikke noe reklamering for hasjis eller noe sånt. Ikke si at du egentlig synes at taco-fredag er litt overvurdert. For da kan du fort havne i kasjotten. Men de forsikrer oss om at de ikke skal være noe meme-politi, men de vil ta tak i ulovlig deling av nakenbilder. Den er grei. Da får jeg postere med et annet sted. Nei. Jeg kan ikke spøke med det, fordi det er, altså... Taco-fredag derimot, jeg må poste mine takes om taco-fredag et annet sted. Mange har jo stilt seg spørsmål om dette er liksom riktig bruk av ressurser, men det tok ikke mer enn noen timer før de fant et innlegg som burde i hvert fall få konsekvenser. Nemlig dette lekka bildet av en fyr som spiser tortilla-chips og dypper det i sojasaus! Nei, bur han inne på livstid. Sånt trenger vi ikke i vårt samfunn. Ha det bra. Nei, ellers takk. Takk. Politiet, gjør greia deres. Du vet når noe bare fanger oppmerksomheten din, men av helt feil grunn? Sånn hadde jeg det litt her om dagen når jeg leste denne overskriften fra E24. Jonas Gahr Støre spiste lunsj med verdens rikeste mannen, og kom. Ok, too much information, E24, men ok. Trenger vi å vite alt om Jonas, liksom? Dette viser seg åpenbart å være en feil hvor de ikke hadde plass til hele titelen, men altså, selve artikkelen er jo også litt vittig, fordi det er da Jonas Gahr Støre som har møtt Elon Musk. Og de har spist lunsj sammen. Hvor har de spist lunsj sammen, spør du? På Ons. Og jeg har levd nok, og er nok hipp og kul og med kidsa liksom, til å vite godt hva et ons betyr. Og det støtter jo litt opp under den opprinnelige titelen. Men jeg skjønner ikke hvorfor ikke flere tar tak i det her. Det er liksom het romanse mellom statsministeren i verdens rikeste land og verdens rikeste mann. Kanskje de skal gifte seg og bare kjøpe resten av verden? Men ja, vi kan kjøpe hele Sverige, men hvorfor nøye seg med bare det? Altså, det er ikke kødd. Det er en konferanse han har snakket på som faktisk, den heter Ons-konferansen. Hva jeg skulle gitt for å være der, eller hva? Det kødde! Hva er ONS? ONS er en forkortelse for Offshore Northern Seas. Ja, ok. Det er det de vil at du skal tro. Jeg vet hva, Musk og Støre, jeg støtter dere, ok? Love is love. Dere burde bare være stolte. Og så kan vi kjøpe resten av verden. Det blir bra. Hva er vel bedre underholdning i 2022 enn YouTuberer som bokser mot hverandre? Men nå har det på en måte blitt tatt et steg videre, for i stedet for å bokse mot andre YouTuberer, så har den britiske YouTuberen KSI valgt å bokse to boksere, eller en bokser og en YouTuber. Jeg vet det egentlig ikke. Greia er i hvert fall, han har boksa to stykker på samme kveld. Problemet var vel egentlig at det ikke så ut som det var noen av dem som egentlig hadde lyst til å bokse mot ham. Jeg mener, bare, ja, han bare falt. Hva? Jeg så ikke alt direkte, jeg har bare sett høydepunkter, men jeg mener sånn, det er, eller nei, jeg har sett hele fighten. Fordi det var tre runder, og det var 8 minutter. Men uansett, det var mer snubling enn det var slossing, egentlig. Det var litt kleint å se på. Og han andre fyren, jeg mener sånn, du trodde han første var ille. Han andre fyren, han har ikke lyst til å være der. Han har lyst til å gå hjem til meg, altså. Og så blir han sur også. Jeg mener, dere kan søke opp og se hele fighten selv. Det er kjempekleint. Men jeg tenker jo sånn, hvis han der har klart å komme i ringen mot KSI, da kan jeg klare det liksom. Kanskje det er noen norske influensere der ute som har lyst til å slåss? Hvem er gira? Kommenter, så skal du få bank. Neste nyhet er veldig trist. Det er ikke noe kult å melde, men Karpe, kanskje en av de største musikkduoene Norge har sett, er cancelled.
Og dette er fordi de har brukt homofobisk språk. Ikke nylig, vi snakker ikke om nylig liksom. Det, nei, vi må et par 5-6 i hvert fall år bak i tid. Ja. 5 av 6 Karpe-album inneholder bruk av homofobiske skjellsord. Skeiv ungdom ber rapduoen endre tekstene. Og ja, de har brukt noen litt lite kule ord, og det har de innrømt selv og sagt at det var umodent og bare kleint å se tilbake på. Og jeg tror mye av det språk vi alle kan være enige om at ikke er helt ok. Men noen ganger er konteksten også litt viktig. Altså, det er jo ikke bare det ordet som er markert her som kanskje er litt sånn på kanten. Og i mange av disse tilfellene så er det jo på en måte et poeng i det at de, jeg vet ikke, harselerer litt med folk som tenker på denne måten. Men har du sagt det, så har du sagt det. Så nå er dere cancelled. Sorry. Og nå skal selvsagt ikke jeg mene noe, for det her er et 100% objektivt show som bare presenterer fakta og ingen meninger. Men selv om jeg er enig at ordbruken er ekkel og ikke burde bli brukt på samme måte igjen, så vet jeg ikke helt hva det liksom gjør å endre tekstene. Men du får si hva du tenker. Bør de endre teksten, eller bør de la det være som det er? Kommenter. Ok, neste nyhet er som passe ellevill og absurd. Renholder fikk sparken. Forsynte seg med sjokolade på et pauserom. Uberettiget tilegnelse av sjokolade på renholdsoppdrag, mener selskapet, og sparket vaskeren. Altså, maken til utdannet måte å si at noen har rappet litt sjokkis. Wilhelm, har du vært i sjokoladekrukken igjen? Det der er uberettiget tilegnelse av sjokolade. Gå på rommet! Husj! By the way, Nettavisen, kan vi ta en prat om designet på nettsiden? Hva er det her? Det er ikke noe bilde, og så er det en annonse der, og så er det litt sånn der. Ja, altså, det er kjempevondt å se på. Nettavisen er på langt nær ikke det eneste synderen. Det er bare å gå inn på Dagbladet og se hvor lang tid det tar før du får hodepine. Det er helt absurd. Men uansett, tilbake til saken. Det har skjedd i Tromsø, og arbeidsgiveren mener at vaskeren har brutt lojalitetsplikten da hun vasket for et firma i Tromsø og smakte på sjokolade som lå på et pauserom. De har til og med bøstet henne. Hun er på video. Det er en overvåkningsvideo på... er det lov? Kan man ha videoovervåkning på et pauserom? Hun har oppfattet at hun kunne forsyne seg og har ikke gjort noe straffbart. Forholdet er heller ikke anmeldt av hverken kunden eller arbeidsgiver. Men er det mulig å ha misforstått? Men det virker som hun bare har tatt litt sjokolade. Ingen har egentlig noe problem med det. Bortsett fra de som hadde henne som ansatt og fant dette klippet var sånn... Tok det? Nei, du jobber ikke her lenger. Jeg vet ikke, er det fair? Hvor lenge bør hun zone for uberettiget tilegnelse av sjokolade? Du bestemmer. Har du noen gang hørt om Jan Hanevold? Ja, det er en koselig gamle mann som blant annet mener at Jesus tar strømregninga di hvis du bare donerer mange tusen til hans selskap. Nå har han enda en gang gitt en motivasjonstale av de sjeldne til en stakkars kar som har mistet kona som han var gift med i over 30 år. Hvor lenge var dere gift? 35 år. 35 år. Det er tøft. Men det budskapet til deg her i kveld, det er det at Gud har en ny kone på vei til deg. Er du klar for det? Nei, jeg er ikke det. Nei. Halleluja. Halleluja! Tanken, den er så fjern fra meg. Ja, jeg skjønner det, men kanskje at du blir klar for det. Amen! Halleluja! Nei! Stopp! Du må stoppe! Politiet, logg av Reddit og ta dere et besøk til godeste Jan her, fordi det han holdt med det er ikke bra. Jeg mener, det er så krampaktig og fælt og, altså, sånn, hæ? Denne karen skal liksom være bindeleddet mellom Gud og oss dødelige. Jeg vet ikke, Jesus var også misforstått, men jeg vet ikke helt om tilfellet det samme her. Sist gang kunne vi melde at fotballtreneren til Erling Braut Haaland ikke lå med ham. Og det var jo litt sjokkerende, men jeg planta et lite frø der, og var åpen for tanken om at det kunne endre seg. Og der tror jeg sannelig jeg hadde rett. For nå er Guardiola helt forelsket i Haaland.
Og det er en utrolig følelse. Han hadde kanskje litt startvansker, men nå legger han ikke lokk på sin kjærlighet for Erling Braut Haaland. Og jeg tenker sånn, hvis de er såpass intime på et fotballstadion med sånn 50 000 tilskuere, ja, da kan vi bare gjette oss frem til hva som skjer bak lukkede dører. Det er jo ikke umulig at det blir litt drama her, for han sier også at vi er alle sammen helt forelsket i han. Så jeg vet ikke, enten så har de en helt egen klubbkultur, eller så kan det åpne opp for intriga og konkurranse i City-garderoben. Jeg er spent på å følge utviklingen. Neste sak er ikke noe humor. Det er ikke gøy, men det blir for dumt å ikke snakke om det. Fordi 19. august mistet vi genuint en av de mest innflytelsesrike folka som har vært på plattformen. Jeg snakker selvfølgelig om Daniel Andersen fra duoen Daniel Simen. Og mye har blitt sagt allerede, men jeg tror det er vanskelig å beskrive med ord hvor mye de på en måte har betydd for plattformen og for veldig mange utenfor plattformen. Og personlig så synes jeg det var fryktelig inspirerende å bare se hvordan de var så annerledes enn alle andre og hadde åpenbare utfordringer. Men jeg klarer fortsatt ikke å tenke på noen som matcha dem på bare pur skaperglede. Og det er mye bra innhold der ute, men vi kommer aldri til å få en ny Daniel og Simen. Takk for maten, Daniel. Du kommer alltid til å være en legende. NRK delte nettopp ut en mangfoldspris. Denne prisen gikk til Salamatu Kamara, som er profil i Supernytt. Problemet er bare at Salamatu sitter i rullestol, og NRK hadde ikke lagt opp sånn at hun kom seg opp på scenen for å motta prisen. Og jeg mener, det er litt skjedens ironi. De deler ut mangfoldspris, og så... Ja, nei, jeg vet ikke. Trenger man å si så mye mer? Men det er i hvert fall en vekker for ja, NRK og egentlig oss alle sammen, om at liksom, ja, du kan gi en person en pris, men hvis hun ikke har et fnugg av glede i magen, fordi hun var nervøs for hvordan hun skulle komme seg opp på scenen, så tenker jeg det er litt andre ting vi kanskje bør ta tak i først. Men dette viser i hvert fall hvorfor folk som Salamatu er viktig, så hun fortjener uansett hyllesten for det hun gjør. Veldig bra. Vi skal over til et ganske absurd univers. Nei, vi skal ikke opp i hodet på Shaman Durek, men vi skal til MTV Video Music Awards. Husker du Hvordan sier jeg det? Husker du kjøttkjolen til Lady Gaga? Vel, det var den røde løperen i 2010. Hvordan ligger vi an nå? Jeg mener... Sånn passe. La oss være seriøst. Hva er det her for noe? Hva skal det her være? Ser ut som hun har rullet ut sånn 15 soveposer og bare slengt det på seg. Du vet når du var sånn 4 år og måtte bære en dyne? Og så var den dyna sånn alt for stor for deg, så du måtte bare prøve å... Det er litt sånn viben jeg får av det her, jeg mener det her. Dette kan ikke være seriøst. For ordens skyld, dette er altså Lizzo, som sikkert har betalt mange 100 000 kroner for det plagget her. Lil Nas X har kledd seg ut som en sort påfugl av noe slag. Avril Lavigne var der. Jeg vet ikke... Jeg bryr meg ikke så mye om outfiten hennes, men hun var der. Jeg visste ikke at hun fortsatt eksisterte, altså. Hun ser kliss like ut som hun gjorde i sånn 2003. Jeg vet ikke hva hun gjør der, men hei, jeg klager ikke. Helt til slutt må vi avslutte der alle gode ting burde ende, nemlig i Harstad-tidene, min lokalavis. Og i lokalaviser så finner man saker man ikke finner andre steder. Og sånt blir jeg fort nysgjerrig på. Tone Irene var offer for krenkende oppførsel på nett, men snudde det til noe positivt. Tone Irene skulle hjelpe en bekjent med en singelgruppe. Lite visste hun da at uhyggelige meldinger fra den mannlige administratoren skulle legge bakteppet for hennes humorgruppe. Altså, her er det mange tråder som må løses opp i. Og jeg leste saken, det er en morsom historie. Hun skulle være admin i en singelgruppe, og så var han fyren som også var admin. Han var kjip og sendte uhyggelige meldinger, så de kikket han, og da ble hun admin, så da måtte hun gjøre gruppa om til noe annet, for hun hadde ikke lyst til å være admin for singelgruppe, så hun gjorde det til en humorgruppe. Og hva valgte hun å kalle gruppa med over 41 000 medlemmer? Sprøstekt humor for ekte humorister. Og jeg tenkte... Dette høres ut som gruppa for meg. Jeg er litt sprøstekt, jeg er en ekte humorist. Altså, er det en ting jeg liker, så er det sprøstekt humor. Så jeg måtte jo melde meg inn. Og ja da, det er ganske sprøstekt. Det er på dette nivået vi snakker. I dag har jeg brent 8000 kalorier. Glemte kanelbullarna i ugnen. Men jeg vet ikke med det, men dette er min favoritttype humor. Her er Astrid posta. The reason life works at all is because not everyone is nuts on the same day. Altså, hva er det her? Hva er det bildet for noe? Hæ?
Nice, her har Mona vært litt edgy. Postet en bilde av en statue som ser litt ut som et kjønnsorgan. Det er gøy, det er gøy. Jeg liker det. Hvis du ikke liker det, så har du ikke humor. I hvert fall ikke sprøstekt humor. Men seriøst, jeg elsker saker som det er. Og ikke minst, jeg elsker Harstad-tidene. Det er ikke kødd engang. Min drøm siden jeg var 12 har vært å være på forsiden av Harstad-tidene. Det er liksom alt jeg vil. Og jeg mener, jeg er jo fra Harstad. Jeg har kanskje ikke 41 000 medlemmer i sprøstekt humor. Men jeg har noen subs på YouTube. Og et par millioner visninger på TikTok. Det kan også hjelpe. Så please, Harstad-tidene, hvis du ser denne videoen, hvis du kjenner noen i Harstad-tidene, ring meg. Og med det var vi ved veis ende i denne utgaven av Hva skjer? Jeg tar meg rett og slett bry av å nevne en gang til at du kan være med å påvirke hva det er som skjer i disse videoene. Hvis du sjekker ut Discorden og skriv det inn i kanalen som heter Hva skjer? Og så blir jeg jo veldig glad dersom du velger å abonnere. Og da slipper jeg også å sende politiet en DM om at du potensielt driver med uberettiget tilegnelse av sjokolade. Men hvis du uansett vil ha noe søtt til kaffen, så kan du jo vurdere å bli medlem og få tilgang til noen eksklusive bonusvideoer som ingen andre får lov til å se. Uansett, tusen takk for at du så på videoen. Vi snakkes senere. Takk for maten.